Ja. Det kan fort vekk bli veldig kjedelig på jobben i sommer, altså. Så her har du noen flotte kontortips. Det du gjør. Trykk til noe skikkelig på starten, så har du mye tid til over senere. Kos mye med bikkja, hils på noen kollegaer, og pass på at tingene dine fungerer som det skal. For det er viktig at alt er på stell, vet du. Sjekk hvordan det står til på Facebook. Test paraplyen, ei runde på stolen. Så er det staffet ut i gangen. Så gjør du siste finish, pusser litt over, sjekker du uret, og når du er ferdig, ja, da er du ferdig. Så er det bare å komme seg ut i sola. Bye! Så har du den. Yeah.